Hei alle sammen, velkommen til en runde med World of Tanks med Jan. I dag tenkte jeg vi skulle se en replay av en kamp jeg hadde med Vedula og Madhax. Som dere ser så er chance to win 43%, noe som virker som standarden for min del. Det er som regel minus chance to win her. Så la oss komme i gang, så kan vi se hvordan det gikk. Jeg personlig på Erlenberg så liker jeg å gå til høyre. Det er for mediums så er dette mye mye bedre, og du har litt bakker og så videre du kan gjemme deg bak. På andre siden så blir det litt heavy tank takter over medium en gang hvis man prøver å gå dit. Jeg har jo da med meg en VZ og Madhax i fronten her. Vi ser, kan vi sette opp farta litt grann til ting skjer. Der ja, har vi en T-54 samtidig som jeg ble spotta. Der har de da en T-57 Heavy bak. Og der var en rym i tillegg. Her er jo objektene egentlig ganske grei som medium. Vi har ganske god gun depression. Skal vi se, det ser ikke ut som de får noen forsterkninger på baksida, så potensielt her så er det tre mann. Det er i hvert fall de tre som er spotta. Der kom fjerde mann, en IS-7. Vi ser om vi ser den T-57'en. Vi rikosjeer en T-57 faktisk. Og der er en VTA og F-100 i tillegg. Skal vi se, da committer jeg litt på T-54'en. Frem til vi ser at T-57'en og VTA-offen også så meg, så da trekker vi oss litt tilbake. Her kommer det en bulldog også. Jeg har med meg Madhax bak meg, så vi plukker egentlig han ganske greit. Vi ser de har IS-7 har fått det egentlig. Vi ser, der ser det ut som Madhax har lyst til å pushe litt. Så jeg blir litt med på den. Jeg er litt nervøs for VTA-offen. Som tydeligvis ikke ser meg. Der var T-57'en frem og oi, der dinga faktisk rymmen på meg, som er noe heldig for meg. Samtidig som jeg plukker VTA-offen og få meg en artilleri. Der tar jeg ut rymmen. Da er det bare IS-7 igjen, da kommer resten av året rundt. Som vi ser nå på minikartet, så er vårt lag kjørt over på motsatt side. Og stillingen er da egentlig helt likt, så vi dette er ikke avgjort enda. Jeg har egentlig kommet greit ut av det, fått gjort nesten 3000 skade, og har fremdeles over halve HP'en igjen. I det den Batcat'en er på vei for å plukke ut artilleriet vårt.
Det der vil jeg ikke rekke. Der, ja. Nå vet vi jo at den Batcaten har i hvert fall skutt 3 skudd. Han tok ut 55-en og F1. Der, ja. Selvfølgelig så trekker vi inn. Og så bommer vi. Så da kjører jeg på auto-aimen på den. Oi, der har vi en IE7, en ST1. Og han klitta vi selvfølgelig. Vi prøver å sirkle den ST1, vi ser Madhax gane igjen. Så nå er jeg bak igjen, så nå er han ferdig på neste reload. Der er IE7 sin tur. Han står dessverre med fronten hit. Og dette er jo en medium, så jeg er avhengig av fart og flanking. Det valgte jeg ikke å gjøre, fordi han er one-shot. Da har vi tier heavyen deres. Som jeg er så heldig til å sette i brand på første forsøk. Der fikk jeg en til artilleriet. Jeg har stort repkit, så jeg velger å ikke kjøre repair på den. Nå er vi jo egentlig home safe. De har en Tiger 2, en IS-3 pluss artilleriet. Vi kjører egentlig over det. Du ser meg, det er ikke som om jeg har 8 stykker til sammen. Jeg er nå oppe i 5200 skade, så gjør det egentlig ganske greit. Vi ser jo på kartet hvor IS-3'en og Tiger 2'en er spotta. Der var IS-3'en. Og han dinga vi. Og der ble jeg spotta. Skal vi se, tar vi den tigeren? Det gjorde vi ikke. Ser som jeg får et forsøk til, gitt. Der var han. Og da er det IS-3'en. Oi, med breisida. Der tok Medulla den. Det er mitt lag oppe i 10 kills. Så det er jo en liten carry av vår platoon her. Der sier Tiger 2'en hvor artilleriet der står. Han er nok rimelig muggen, og der var han. Skal vi se. Artilleriet skjøt. Da er han min. Sånn. Det ble 5008 damage og 8 kills på meg. Vi fikk totalt 11 av 15, så en rimelig ålreit runde. Skal vi gå ut og se på statistikken om egentlig hvordan dette gikk? Sånn. Da ser vi, jeg fikk Mastery Ace Tanker på min 140. Noe som jeg satte veldig pris på. Den er veldig vanskelig å få, fordi det er så utrolig mye gode spillere med Object 140. Ja, vi ser på TeamScore. Sånn. Der ser vi som gikk høyre. Min platoon og V-setten, som egentlig var først, det er vi på toppen. Ser meg med 5-7, Madhax med 3-6 og Vedla på 2,5. Så vi har vår platoon har deala størsteparten av damagen mot det andre laget. Så vi ser på det andre laget, så er det faktisk en Tiger 2 som har gjort mest skade, og det sier jo litt om det andre laget egentlig, når de har en IS-7 med 0. Og et artilleri som tydeligvis rakk å skyte 1 skudd. Hvis du ser på meg, så hadde jeg 29 skudd med 26 treff. Det er grei hitprosent. Dessverre så ser man at nesten 10, eller i hvert fall 7,
av mine hits er ikke Penetration på. Det er litt synd. Alle fem jeg har fått, har dinga, og det er litt spesielt med Object 140. Det er ikke en tank som tåler så mye. Kjører man T62, så er man mulighet til å angle litt for å faktisk dinge et skudd eller to, men det er ikke vanlig på 140. Så jeg har vært veldig heldig som har dodga fem skudd i runden her. Så vi står her i en ny kamp. Jeg er igjen i Object 140. Har med meg Vedula og Madhacks også denne gangen. Som dere ser, så er vinnsjansen 44% som vanlig. I forhold til forrige runde jeg viste, så har Madhacks bytta til sin Batcat isteden. Jeg er i min 140, og Vedula er i E50 hjemmen sin. Hvis vi ser på lagene, så er det ja, de har en overvekt av heavy tanks på andre sida. Vi har litt flere tankdestroyere. Det er tre artillerier på hver side. Så ja, la oss komme i gang. Vi er jo som sagt på Live Oaks. Det er jo nesten standard at mediums kjører til venstre her. Hvis vi bare hopper 20 sekunder, så har Madhacks har stelt seg for å se om han ser noe av det som kommer. Det var en T54, han forsvant egentlig rett inn i byen. Så jeg fant ut at det er egentlig ikke noe vits å stå her. Hvis vi speeder vi opp lite grann. Der ser vi VK-en er på vei til byen, det er jo normalt. Det som derimot ikke er normalt, er en IS-7 som kommer der. Det er ikke lurt når de egentlig har overvekt. Jeg får gitt han en der, pluss trekke han. Han reparerer. Og kjører på, han skøyt et skudd og han bomma igjen. Han har nok en reload hvert øyeblikk. Så det er litt risky det jeg gjør der. Men han skøyt faktisk igjen. Jeg ser Vedula går ned og tiltrekker seg oppmerksomheten. Og jeg dinger igjen. Der treffer jeg den hakket hans øverst, så jeg gjør ikke skaden jeg skal. Der kommer Madhacks også. Skal vi se, så han er ferdig. Kjører Madhacks han ferdig. I mellomtida så ser vi vår 430 har plukka ned T54-1 idet Vedla får seg en av et eller annet som står borti her. Så jeg stopper opp for å se og prøver et shot mot en T54, og der dukker 121 opp. Han traff vi, men det gikk litt dårlig. Jeg ser ikke helt hvilken vei han går. Nå er det en grunn til at vi står her nå og ikke kjører på, er at det er spotta en Batcat og en japanser E100 også på vår venstre. Der kom 121 igjen. Kan vi se denne gangen? Ja. Vi traff, men det gikk dårlig igjen. Der, ja. Der i ryggen. Vi ser ikke det her, men der, ja. Du ser han kjører med breisida til, så nå tar vi den. I mellomtida så ser vi byen vår får det. Det er jo egentlig som forventa, siden vi bare hadde de heavyene vi hadde. Vi ser vår E100. Har antageligvis vært litt aggressiv siden han har gått med. Vi ser om vi ser denne jaktpanser-E100. Det gjør vi ikke. Han står akkurat bak den greia. Nå blir vi litt defensive som mediums på sida her, men som dere ser så er det en T28 og en jaktpanser-E100 her. Skal vi se, ser jeg denne E50-en, så jeg snur meg litt. Har litt problemer med elevation.
og traff. Dessverre så gikk vår 1390 i byen. Eller ikke at den gikk i byen, men han fikk det i byen. Og der forsvant I7, og der er vår høyre flanke tapt. Vi har fremdeles tre artillerier og jaktpanser 100 i byen. Det er litt synd egentlig at den har stått der, fordi han kunne ha gjort mer nytte andre plasser enn i spawn. Han har jo da ikke fått gitt noe spesielt support til våre. Vi snur fordi vi er ganske fastlåst egentlig mot dem. De har Batcatten, T-54-1 og jaktpanser 100. Vi har en 430 som har kommet seg forbi. Der tok vår jaktpanser 300 deres E100. Vi har en 430 som... Skal vi se om han klarer å ta ut den, eller om jeg... Nei, han klarte det. Men da er den jo lyst opp, så nå vet jo alle, eller Batcatten og jaktpanser 300 at han er der. De har fremdeles tre artillerier de, så det er utrolig skummelt å stå sakte. Nei, stå stille med det. Skal vi se en E100. Se om vi tar han. Det gjør vi. Jeg ble ikke spotta, så jeg kjører opp igjen. Der ser vi at E50 og jaktpanser 100 tok vår 34. Så da er det bare oss. Det er min platoon og Vetaoffen igjen. Pluss artilleriene. Der, vi ser egentlig bare toppen på han, så det er litt vanskelig å skyte. Skal vi se når han kommer der. Der har vi breisida. Og vi bomber selvfølgelig. Nå er vi egentlig litt kjørt. Vår jaktpanser 300 har fått det. Nå klikker artilleriet litt vilt her, fordi Vetaoffen fant plutselig ut at... Venstresida kunne stå ubeskytta, og han ville skyte på ting han også. Jeg tar hans posisjon for å se om det kommer noe her. Og det gjorde det. Vi ser, prøver vi på... Der ja. Tok selvfølgelig han med lavest håpe for å få ut 50M'en. Må røre litt på meg nå, fordi... Der ja. Det er tross alt tre artillerier på andre siden, så jeg må flytte på meg etter jeg blir spottet. Skal vi se, der har vi Batcatten og jaktpanser 100. Bare spottet han for artilleriet. Vi har tre vi også. Der var det to skudd. Vi ser om jeg får inn etter jeg også. Det gjør jeg. Der ble jeg spottet igjen. Og der kommer VK nå. VK72. Jeg er litt presset her, jeg har all artilleristøtta og driver og spotter for de, samtidig som jeg får inn en til på den jaktpanseren. Og der ble jeg spotta, så da kommer det vel inn noe. Der ja, da traff F1 igjen. Og GV1 tok den. Samtidig som Madhax satser mot den E100. Oi, der kommer 7-2. Da traff både jeg og Vedula. Dessverre så tok han Vedula samtidig. VK72 skyter jo som en E100. En 7-800 av gangen. Jeg snur fordi Madhax er på reload. Og har en E100 i her da. Der var han. Dessverre da, så kom jeg head on med 7-2 som skjøyt på Vetaoffen i stedet for meg. Og jeg fikk trekke han. Men det hjalp ikke mye, der gikk vårt artilleri. To av våre artillerier gikk. Fordi de har jo fremdeles tre igjen. Det vi ser nå er at de har bare 7-2 som der bomma på meg. Så da tar jeg en titt. Og penetrerer jo da i lower plate.
Og gir den en til. Jeg har jo en liten fordel her med at jeg står litt skrått ned mot han, og da ikke har noen problemer med depression. Madhax kjører jo da baken og gir den en. Og to. Og der var han. Og da ser vi, ja, der var det jo to artilleriskudd. Vi ser jo da at Batcatten deres har ja, egentlig drit seg ut. At han ikke støtta VK72'en er jo horribelt. Og dette er en grønn spiller. Vi ser han skyter med heat og traff meg ja, egentlig ikke i loverplate heller, men han skyter jo med heat. Og der drar han jo regelrett ned buksa og prøver å komme seg unna på flatmark. Og det er jo ikke en sjanse om at han klarer. Når både han har en Batcat etter seg i Madhax, og der ja. Og der skjøt artilleriet etter Madhax igjen. Vi vet jo alle at artilleriet enten står i K123, eller så står de i gropa ved F. Og det er det jeg satser på, at de står der. Vi hadde jo 430 tidligere i nesten i capen deres, så han spotta ingenting. Så jeg går ut ifra at de står nedi her. Kommer mot dette fra høyre sida, fordi, ja, fordi jeg regner med, oi, en grov bom. Og der er jeg egentlig litt ute og kjører, fordi nå står de plutselig og sikter mot meg. Oi, og der kom det et artilleriskudd fra baksida òg. Heldigvis så bomma han. Han stikker, så jeg konsentrerer meg om disse som nå er veldig opptatt av meg. Jeg tør egentlig ikke å gjøre noe med det, så jeg lar Madhax komme inn bak de. Og da har ikke noe problemer med å plukke de. Da er det 53-55'en igjen. Vi ser jo da at den er spotta i gropa bak her, så jeg setter kursen dit. Jeg tipper jo da at han står nedi her og sikter mot meg, noe han absolutt ikke gjør. Så han har da flykta en eller annen plass, og han har faktisk kommet seg så langt som nesten i vår cap. Og der var Wethaufen med sine 12 HP og gjorde litt nytt for seg. Sånn, der var den. Det ble ikke en ace tanker på meg denne gangen, det ble en first class. Jeg har 4870 skade og 2766 spot. Det sier litt om ace tanker badgen på 140. Hvis vi ser her, så Madhax og meg har jeg har 4-8, han har 3-8. Jeg tok 3, han tok 6 stykker. Vedla var litt uheldig og ble tatt av den VK-en. Hvis vi ser på de, så ser vi at det er den VK-en som jeg tok, som har egentlig gjort skaden. Pluss E100-en, som jeg vel også tok. Nei, det var han jeg tok. De har en T57 Heavy som jeg aldri så, som har fått ut litt. Det er ikke så mye til å være en sånn. Du ser han har skutt 15 skudd og bare penetrert på 7. Artilleriene deres har jo da gjort en kjempejobb. Batcatten deres har 2-7. Grunnen til at de tapte er nok litt fordelt på at Batcatten deres er altfor passiv, og at de har en jaktpanser E100 som har gjort 100 skade. Hvis vi ser på vår E100 som døde tidlig, så har vi faktisk en E100 som rakk å skyte 3 skudd, og 1 treff og 0 skade. Vår jaktpanser E100 som sto i basen, han rakk å gjøre 1500, men 6 skudd og 2 hits i en jaktpanser E100 er flaut. Jeg har skutt så mye som 34 skudd. Det er, jeg tror faktisk jeg bare har
Mye er det jeg har, da? Jeg har 50, tror jeg, i 140. Jeg kjører jo med et oppsett på 30 APCR, 10 heat og 10 HE. Grunnen til at jeg har 10 HE, er i tilfelle cap, så jeg er i hvert fall sikra en reset. Ser jeg har igjen rimelig bra treffprosent, men også her så har vi faktisk 10 skudd som ikke har penetrert. Til tross for det så har jeg gjort nesten 5000 skader. Ser jeg har ikke mottatt så veldig mye skudd. Faktisk, men to av de tre jeg har mottatt, har ikke gått igjennom, så det er nok det som har redda meg. Så igjen, viktigheten av teamplay i Platoon. Vi er jo Det blir jo som en wolfpack med Madhacks og meg på slutten der. Det er nok det som avgjør kampen i vår favør i dette tilfellet. Vi har jo også artilleri som traff bra. Det så vi på jaktbanens at han alle tre artilleristene traff han idet han begynte å nærme seg, og det er veldig viktig. Fordi hadde han fått gravd seg ned, holdt på å si, så kunne han vært skummel. Men det er det. Så fram til neste gang så får dere ha en fortsatt fin dag. Så ha det bra.